og berg oss. Amen. Hos Jesajas i kapittel 8, eller siste linjen i kapittel 8, og den første linjen i kapittel 9, der har de på en måte satt en sånn strek, eller laget et mellomrom og satt inn et stort nitall. Der får vi en enorm forskjell på siste linjen i kapittel 8 og første linjen i kapittel 9. Det slutter sånn i kapittel 8. Det er trengsel og mørke, angstfullt mørke. De er støtt ut i natten. Og så begynner kapittel 9 sånn. Men det skal ikke alltid være mørke i det land hvor det nå er trengsel. En enorm sånn spennende, sant? Ifra det å være i, fanget i et angstfullt mørke, og til det løfte. Og at det skal ikke alltid være mørke i det land hvor det nå er trengsel. Og hva var forskjellen? Forskjellen er ikke det at de som har oversatt Bibelen har satt inn et nitall og laget en liten sånn åpning der, sånn at det skal være lett for oss å finne fram med kapittel og vers og sånn. Forskjellen kommer i vers 6. For et barn er oss født, en sønn er oss gitt, herredømme er på hans skulder, og hans navn skal kalles under, rådgiver, veldig Gud, evig far og fredsfyrste. Forskjellen på mørke og lys for et menneske ligger i sønnen. Barnet som er født i Betlehem. Som ble født av en jomfru, lagt i en krybbe, som vokste opp i gaten i Nazaret. Som en dag stod fram og sa, Guds rike er kommet nær. Som de førte ut til Golgata og slo ihjel. Han sa, ingen tar mitt liv, men jeg setter det selv til. Han som stod opp igjen. Der er forskjell. Forskjell på mørke og lys for et menneske ligger hos barnet som er født. Han, det lille barnet, som kalles for evig far, for under, rådgiver, fredsfyrste. Det er titlene på det lille barnet på 50 centimeter som ligger støpt i en krybbe. Du har verden så fort øynene våre blir lurt, ja. Hvorfor var det blitt mørke i Israel? Det finner vi rett før her i kapittel 8. Og Bibelen er utrolig relevant inn i år 2009. Og Gud har gitt oss svar på spørsmålene vi stiller i dag. Vers 19. Når noen sier til dere, søk til dødningemanerne og spåmennene som visker og mumler, da skal dere svare. Så kommer det kolon. Du, når noen kommer til deg og sier at du skal søke til dødningemanerne for svar om fremtiden. Når noen kommer til deg og sier at du kan spørre spåkono. Tarotkortene. Hva skjer med din fremtid? Ja, så sier vi vel hva du skal svare. Om du skal svare sånn. Skal ikke et folk søke til sin Gud? Skal en søke til de døde på vegne av de levende? Senere i Jesajas, så står Jesajas frem og så sier han, på Herrens vegne, Herren sier, søk meg om de kommende ting. Gud vil selv ta ansvar for sine barn og sin skapning. Din fremtid ligger hos han. Derfor skal vi ikke søke til de døde på vegne av de levende. Det forteller de oss at vi kan gjøre på TV. Har du sett det? De sitter på norsk TV og forteller oss at vi kan søke de døde. Mennesker som har kontakt med noen. Og de sier det er bestefar din, og det er andre mennesker som har levd. Og så sier Bibelen noe annet. For det finnes en åndelig virkelighet som er like aktiv som det meg og deg. Og som er like interessert i å influere ditt og mitt liv som noe annet. Og så sier de, kom her, vi skal fortelle deg hvordan din fremtid er. Gud sier, nei, dere skal søke meg, dere skal søke barnet. Videre, 15. Mosebok,
kapittel 18, og vers 9 og nedover. Når du kommer til landet Herren din Gud gir deg, skal du ikke ta etter disse folks motbydelige skikker. Det skal ikke finnes hos deg noen som lar sin sønn eller datter gå gjennom ilden. Heller ikke noen som gir seg av med spådomskunster, eller som spår av skyene, eller tyder varsler, eller er en trollmann. Heller ikke noen heksemester, ingen som spør etter dødning i maner, ingen spåmann, ingen som gjør spørsmål til de døde. For hver den som gjør slikt, er en styggedom for Herren. Og for disse motbydelige tings skyld, er det Herren din Gud driver den bort for deg. Ustraffelig skal du være for Herren din Gud. For disse folk skal du drive ut. De hører på dem som spår av skyene og på tegntyderne. Men deg har Herren din Gud ikke tillatt slikt. En profet av din midte, av dine brødre, like som meg, skal Herren din Gud oppreise for deg. På ham skal dere høre. Vi hadde en liten prat hjemme med venner om at det er en sånn vanskelig ting at Gud driver ut så mange folk for å gi landet til Israels folket. Mange folkeslag måtte dø og ble drevet på flukt for at Gud skulle gi landet. Hvordan går det an? Hvordan harmonerer det med en rettferdig Gud? Det fantes en ondskap iblant folket fra før. De søkte ikke til Gud, men de søkte andre veier. De søkte til spåmenn, menn som spådde av skyene og kunne fortelle hvordan framtiden var. Menn som søkte til døde eller til ånder, inn i det åndelige, inn i det okkulte. Og så sier Gud, på grunn av disse ting skal folket drives ut. Og derfor så skal ikke du gjøre det. Du skal søke meg. Du skal søke den levende Gud. Det er han vi må ha med å gjøre. Og så kommer den store forskjellen. Dere skal ikke søke alt dette okkulte. Men en profet av din midte, av dine brødre, liksom meg, skal Herren din Gud oppreise for deg. På ham skal dere høre. Du, Gud vil la seg finne av deg. Han har kommet i kjøtt og blod for at meg og deg skal kunne se hvem Gud er. Han har gitt seg til kjenne. Og han gir seg til kjenne i dag. Og den store forskjellen på mørket og lyset i mitt og ditt liv er barnet. Den lille barnet på 50 centimeter, svøpt lagt i en krybbe, beundrer av noen vismenn og noen hyrder. Og jeg håper han er beundret av deg. For det er han som kan bringe lys inn i mitt og ditt liv. Ingen andre. Det okkulte binder. De onde ånder binder. Synder binder. Tyven, han er kun kommet for å stjele, myrde og ødelegge. Mens barnet i krybben, vet du hvorfor han er kommet? Han vil gi liv og overflod. Hører du forskjellen?